Fredrik Myrvin ble født i Sarpsborg i september 1977. Han hadde en mor og en far og to eldre søstre. Han hadde en god oppvekst og var selv en aktiv gutt som drev med idrett. Han hadde kamerater og klarte seg greit på skolen. Vi er oppvokst i et vanlig hus på Borgenhaugen. Og hadde en veldig god og fin oppvekst. Og vi reiste opp på fjellet og hele familien og fiska og hadde det veldig fint. På skolen så var det helt greit. Jeg var ganske flink på skolen og hadde noen gode kamerater. Hadde flere venner og hadde en veldig fin oppvekst. Han var veldig snill, og så var han jo minst da, to større søsken, så han fikk mye oppmerksomhet. Ikke noen problemer med han, det var som barn flest. Ja. Og etter hvert da, så var han jo glad i idrett. Han var med på judo, der var han kretsmester. Og så begynte han å spille volleyball, og der var han på kretslaget, så han var aktiv. Og vi var veldig mye på fjellet og sånn, så han gikk på ski og var på fisketur sammen med pappaen sin. Jeg startet med judo når jeg var 8 år gammel, og drev med det frem til jeg var 13. Jeg var veldig glad i å trene, og begynte etter hvert å spille volleyball. Der jeg spilte i Skjeberg volleyballklubb og spilte etter hvert på andre divisjonslaget og på kretslaget Østfold. Så jeg var veldig mye i Skjeberghallen, mange timer nesten hver dag og trena. Men da vil du betegne at du har hatt en trygg og god oppvekst? Ja, veldig, veldig fint. Alle forutsetninger for å lykkes? Ja, det stemmer. Fredriks rusliv startet med alkohol og utviklet seg etter hvert til gjentagende helgefester. Fredrik oppdaget alkoholrusens gleder og så fram til neste gang han skulle drikke. Han kjente en slags frihet. Han var liksom voksen, og det ble ikke bedre at det var en del alkohol i familien. Det var vel litt sånn spennende, det med alkohol og er man 14 år og kanskje konfirmert og litt inn i de voksnes rekker, kanskje. Og det var jo også litt vanlig, både i helg og ved sammenkomster i familien min, at det var alkohol, liksom folk drakk. Så jeg tenkte at det kanskje var helt vanlig å begynne å drikke litt da. Det var nok mye alkohol i familien sånn generelt. Alle selskaper og sånn var det mye drikking, altså. Så det var jeg og et par kamerater som da ordnet oss drikkevarer og drakk litt allerede. Det synes jeg er ganske tidlig med 14 år. Og da var det i helgene, og selv om det ikke var så mye drikker, så at vi drakk så veldig mye, så var det ofte hver helg. Og så når jeg da var 16 år og gikk på helse og miljø, så husker jeg at jeg ble innkalt av læreren min da, som da hadde ansvaret for meg mens jeg gikk på skolen der. Og da var hun litt bekymret for meg, fordi hun syntes at jeg var litt trøtt liksom, både på mandag, tirsdag og onsdag, og lurte på om det var drikking da. Så hun la merke til det da. Men du var aldri betenkt selv over drikkemønstret ditt? Nei, jeg var ikke det. For hele uka så drev jeg med trening og kom meg sånn. Selv om jeg var litt trøtt, så kom jeg meg på skolen og gjennomførte med ganske gode karakterer. Men jeg husker at jeg hadde litt sånn nerver helt fram til onsdag nesten, på grunn av at jeg hadde drukket i helgene. Men hva var mor og far deres rolle? Jeg tror ikke de fikk med seg alt som skjedde. Og så kom jeg meg jo alltid hjem liksom, til
ganske normale tider, og så var det jo, jeg var jo sikkert ganske hyggelig gutt og følte opp ting som skulle gjøres, følte opp skolen og fikk greie karakterer og sånn, så jeg tror ikke de la merke til så mye. Jeg tror ikke de var så bekymret over meg. Merker du noe spesielt når han kom bort i rus? Forandret han seg noe? Vet du hva? Jeg skjønte ikke helt det der så tidlig. Jeg registrerte jo at det var litt mye festing. For når vi reiste på fjellet, vi hadde hytte der, så var det bestandig, jeg skjønte det hadde vært fest hjemme. Og så var det vel noe, han hadde bil når han var 18 år, og den var en av kameratene som kjørte i fylla og ble tatt. Og, så jeg skjønte at det var mye festing. Men jeg tenkte ikke på rus på den, og jeg tenkte på alkohol da. Det var rus det også, men. Fredrik var veldig livlig, han gjorde mye rart, altså hadde mye hyss for seg. Jeg tror han var 14 år når han brygget øl for første gang. Og det er jo ikke noe en vanlig, altså, vanlig 14-åring gjør. Men vi plasserte det på den der kontoen for litt sånn sprell, og det var sammen med en kompis, og liksom, det var sånn guttegreie, liksom. Så vi tenkte jo kanskje ikke så mye mer på det da, men så gikk det jo noen få år, og så skjønte vi at her er liksom ikke alt sånn som det skal være. Så vi begynte å liksom ikke følge opp jobb og alt sånt. Og det lignet så lite Fredrik da, som vi hadde blitt kjent med som en kar som var ansvarlig og liksom, det aldri var noe tull med sånn da. Så ja, selvfølgelig litt sånn sprell i helgen også, men ikke noe, det var liksom ingen bjeller som ringte på det tidspunktet der for oss. Klarte du å gjennomføre skolen? Og ja, det gjorde jeg. Så jeg gikk helse og miljø, og det var akkurat da det var reform 94. Og da hadde jeg vel kanskje 4,3 i snitt, og jeg synes jo det var ganske bra. En del av Fredriks vennene forstod at det ble for mye. De trakk seg tilbake fra festene og fortsatte livet på andre måter med utdannelse, familie og arbeidskarriere. Mens Fredrik fortsatte i samme spor, og nå kom nye stoffer på banen. Etter hvert så kom det noen flere inn da, som vi ble kjent med, og da da kom hasjen inn, og jeg hadde vel kanskje prøvd hasj en gang eller to. Og ikke mange uker etterpå så var det plutselig ecstasy på en lørdagskveld før vi skulle på byen, liksom. Og da var det mange av vennene mine som tok ecstasy den dagen der, og jeg gjorde ikke det. Men når den uka etter det kom, og jeg hørte dem snakke så positivt om det, så skjedde det samme helgen etterpå, og da hadde jeg vel kanskje tenkt i mitt stille sinn den uka som var, at kanskje jeg skal prøve det en gang og aldri mer. Jeg tok en sånn tablett, og vi reiste på byen, og da var det akkurat som ja, fra å sitte i barn og være full, så altså var det litt at man begynte å like teknomusikk, og jeg ble helt forandret egentlig, enn den jeg hadde vært før jeg tok det. Når gikk vendepunktet da fra at dette skal jeg prøve en gang til at dette var gøy? Nei, det tror jeg var gjort bare etter at jeg hadde tatt den ene tabletten. At jeg visste at det kom til å bli mer av det. Og det ble det. Så vi snakket jo mye om det, og vi skaffet jo disse ecstasy-tablettene i løpet av uka, og hadde alt klart. Noen ganger så klarte vi ikke å vente til lørdagen, liksom. Og da startet allerede på onsdag eller torsdag, og fredag og lørdag. Så de første to årene så spiste jeg kanskje 10-20 ecstasy i uka, og det er ganske mye. Det var jo heldigvis sånn at jeg hadde jo en jobb da. Så jeg holdt jo i førsten, så klarte jeg, når det bare var ecstasy, så klarte jeg å holde stoffene utenfor når jeg var på jobb. Men etter å ha spist en 10 ecstasy på en lørdag, for eksempel, så
så var det sånn at når jeg var på jobben da, da var det noe annet enn fyllenerver, for da var det så ille så det... Jeg husker at det bare knirka opp i huet, altså det smalt akkurat som at mens jeg var på jobben, at det var akkurat som å få en sånn... Jeg nesten så jeg lurte på om det var epilepsianfall, men det var rett og slett den ekstasien som smalt opp i huet på meg. For da var det at vi samles hver helg og drakk og spiste ekstasi og reiste ut på byen. Så det ble fort en vane. Han lurte oss godt altså, ganske lenge. Ja. Ja, han gjorde det. Fordi, altså, Fredrik var jo utdannet omsorgsarbeider, han, eller er jo for så vidt ennå. Ja. Og hadde en god jobb i Sarpsborg kommune. Jobbet i et bofellesskap og var kjempeflink. Altså, hadde du spurt folk som jobbet med han, så hadde de vært sjokkert å høre hva han egentlig sto i. Han var på jobb og gjorde en kjempejobb, og så i helgene så var det jo full rulle også, med dop og sånt. Så, men det funket veldig lenge, at han var på jobb og sånt. Men så, jeg tror alarmen gikk hos søsteren hans, Ann-Katrin, når en av brukerne ringte og etterlyste Fredrik, som han var liksom primærkontakt for. Ja. Så lurte på hvor er Fredrik igjen? Og Ann-Katrin sier at ja, han er på jobb. Nei, han hadde ikke vært her på lenge. Og da dro Ann-Katrin og søsteren ned til leiligheten hans, og da var jo ikke alt i orden i det hele tatt. Etter hvert kom det andre stoffer inn i bildet, men enda var Fredrik såpass i form at han fikk seg en god og skikkelig jente, så selv ikke brukte det narkotika. De ble samboer, og Fredrik måtte holde hemmelig hva han egentlig drev med. Han ble mester i å ljuge, dekke over og manipulere både seg selv og andre. Fra jeg var 22 år frem til jeg var 25, så var det jo at vi skjulte jo ting for de fleste. Og jeg personlig, jeg måtte jo lyve masse da, til familien min og samboeren som jeg hadde og sånn. Jeg kunne aldri fortelle dette her. For det, da ville jo folk fått helt sjokk, kan jeg på si. For det er ikke noe de hadde vel trodd om meg. Og det ble jo også en løgn for meg selv. For jeg tror at det forandret meg mer enn det jeg trodde i førsten. Og på jobben min i Sarpsborg kommune så følte jeg jo da at sjefen min liksom var litt ute etter meg da. Og det tok jeg egentlig ikke så ille til meg, for jeg følte jo det at jeg gjorde en god jobb, og jeg hadde primærkontaktansvar til tre personer, og gjorde det beste jeg kunne. Men han merket nok det at det var kanskje litt dårligere jobb enn det jeg hadde gjort tidligere. Så da reagerte jeg egentlig da litt med litt sinne, så jeg sa opp den stillingen i sinne, fordi jeg følte at han var litt etter meg. Og da tenkte jeg at jeg skal klare å finne meg en annen jobb, liksom. At det var ikke noe problem. Og da ble det jo at jeg liksom rømte litt fra jobben min, da. Fordi jeg ville vel ikke helt innse at jeg hadde noen problemer. Jeg ville ikke at noen skulle tråkke i det reiret der, egentlig. Jeg hadde vel egentlig ikke lyst til å slutte, heller. Han hadde jo fått, altså etter at han mistet jobben i kommunen, så hadde han fått jobb, jeg tror han solgte noen sånn parabolantenne-ting. Og så var det vel en dag vi hadde en liksom dårlig følelse, så altså vi lagde en story at han hadde glemt noe, så jeg dro til den arbeidsplassen i Halden for å liksom da levere det vi påstod at Fredrik hadde glemt, og får jo da servert han, nei, han har jo ikke vært her på 14 dager. Han har vi sagt opp, for det funket jo ikke. Mm. Og da hadde jo Fredrik da reist på jobb hver dag, altså reist på jobb, satt seg i bilen og kjørt av gårde og gjemt seg hele dagen for oss, ikke sant, for å holde den maska og fasaden oppe da. Så det er jo også en sånn greie som blir også litt sånn sjokkart da, liksom. Man står der og får liksom den i ansiktet at nei, han kunne vi ikke av her med, liksom. Og skjønner du, og så tenker man jo bare Fredrik selv har gått gjennom her da. Da var han jo ikke sånn kjempegammel, liksom. Så prøve å leve seg inn i hvordan hans liv har vært da. Sannheten ble stadig mer tydelig, og Fredrik fikk ubehagelige spørsmål og fikk store problemer med å holde maska. Til slutt sprekker det skikkelig. Løgnen hadde blitt en stor del av Fredriks liv, noe som går ut over andre. For første gang kjente Fredrik at nå måtte han ta en oppgjør med seg selv.
Jeg kan ikke fortelle noe. Jeg har masse unnskyldninger. Det må ha gjort noe med deg som person. Midt oppi alt dette her, så husker jeg at jeg fikk så dårlig samvittighet. Og så driver jeg kunne for eksempel til og med være utro, liksom. Jeg husker jeg fikk ikke sove på natten engang. Og jeg var skikkelig lei meg og frustrert. En skikkelig krise i livet på akkurat det med løgn. Så jeg tror vel egentlig det at den krisa, eller om det var Gud som jobba med samvittigheten min. Så etter at jeg er 25, så har jeg nok ikke lyvd i hele tatt, vil jeg tro. Jeg tok virkelig et oppgjør da. Og det var jo da familien min først merket at jeg drev med rus, og også hos samboeren, og det ble slutt. Om han hadde tatt et oppgjør med løgnene, var han likevel ikke ferdig med rusen. Fredrik ble sagt opp i jobben, samtidig mistet han faren sin og havnet selv i en bilulykke. Dette førte Fredrik enda lenger inn i rusen. Kjørte jeg av veien i en trafikkulykke og brakk ryggen og ble fraktet med luftambulanse inn til Oslo. Det var ganske ille da. Det sto brukket rygg og store hodeskader. Jeg har ikke merket så veldig mye til de hodeskadene heldigvis. Men det var jo mest ytre ting da, som var skadet. Og da mistet jeg også førerkortet, for det var jo kjøring i rus. Jeg kjørte av veien i 150 km i timen. Og rett etter dette, så da var jeg da hjemme i leiligheten min og kom meg ikke noe sted, fordi jeg hadde vondt i ryggen. Og bare et par måneder etterpå så døde faren min av kreft. Med en knokket rygg og uten jobb, så ble det egentlig enda mer tid til å drikke øl og røyke hasj og bruke amfetamin og spille PlayStation og være hos andre kamerater og venner som ikke hadde jobb da. Og da ble jeg egentlig bare mer og mer redusert etter hvert. Jeg slet veldig mye med dårlig samvittighet egentlig. Men når jeg da brukte den rusen, så døyva det jo litt med samvittigheten min. Så husker jeg den ene dagen jeg skulle passe på pappa en natt da. For familien min var jo sliten og sånn. Og da var jeg sånn tålig nykter. Og jeg husker pappa lå i senga der, og det var rett før han skulle dø. Og da plutselig så reiste han seg opp, og så tittet han på meg, og så hadde han et litt klart øyeblikk, og så så meg i øya, og så sa han, og så døm øya da, Fredrik, sa han. Og så la han seg ned igjen, og så sov da. Og det er noe som satt veldig i meg, at han hadde lagt merke til det. Men samtidig så drev jeg med rus og tenkte ikke så veldig mye mer over det. Jeg kjørte jo rundt da, og letet etter Fredrik, hadde med meg mat i bilen. Etter at mannen min hadde sovnet da, så jobbet jeg nattevakt også, så jeg var jo helt utslitt. Men det gikk jo så langt, så jeg ble jo sykemeldt. Jeg kom ut til doktoren med forskjellige sko på bena, så sa han det at jeg tror vi må sykemelde deg litt. Så jeg var veldig sliten, men jeg sto på hele det året, og julaften så var jeg rundt med ribbe og riskrem i bilen. Så sånn gikk det, helt år. Så døde Magne da. Og det her var jo ille for Fredrik det også, vet du. Så mistet pappaen sin sånn, det var jo veldig knyttet til hverandre. Magne som svigerfar het, han var jo en veldig sånn samlende kraft da, i den familien. Det var liksom, han var på en måte kjernen i familien, og alt veldig mye kretset rundt han. Da. Så når vi liksom først mistet det ankerpunktet, og så begynte jo dette med Fredrik, og så var liksom da, den ene krisen avløste den andre. Så egentlig så skjønner ikke jeg hvordan den familien egentlig holdt ut i det hele tatt, liksom, med slag etter slag etter slag. Så, men jeg vet ikke, man gikk vel inn i en sånn overlevelsesmodus da.
Men du har tenkt mye på det ettertid også? Jeg har det. Og spesielt etter at jeg ble nykter og begynte å måtte kjenne på disse tingene. Da. Og jeg har jo vært så heldig å få vite i ettertid at pappa tok imot Jesus der han lå for døden. Så jeg fikk masse trøst når jeg hørte det. Og jeg tenker jo litt på den... tenker på at han er i himmelen nå, at en dag skal jeg få se han igjen. Og jeg tenker at... at han kanskje er med oss og heier på litt fra himmelen nå, da. I hvert fall at... han ville i hvert fall vært fornøyd nå, hadde han sett hva som skjer nå, da. Selv om Fredrik vil leve normalt, er det rusen som bestemmer hva som skjer. Rusen har blitt en avgjørende faktor i livet. Fredrik er i ferd med å bli stadig havnet der han ikke vil. Merket du det skjedde noe med Fredrik etter at pappaen døde? Nei, jeg synes rusen ble verre. Ja. Ja, det gjorde det. For da måtte vi jo selge den leiligheten da. Mm. Det som var igjen han, og så flyttet han hjem til meg. Så da levde jeg med det mer. Ja. Så da så jeg det jo mer. Kort tid etter at mannen din døde, så var han i en ulykke. Ja. Skadet seg. Ja, ja, ja. Det er barnet, vet du. Vi ser Magne dø i juli, og så var Fredrik i bilulykke i august. Han brakk ryggen og ble hentet ambulansehelikopter og kjørt på Ullevål. Og nei, det var så mye greier. Og så var det ene kameraten da. Det var i 1. september. Han skjøt seg og døde. Det var så mye, så det er liksom helt sånn... Den tiden der er helt sånn... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er... Den sommeren der var tøff. Ja, forferdelig. Ja. Ja. Da jeg var 25, så mistet jeg jo leiligheten min og mistet jobbet. Jeg mistet egentlig alt. Og da fortsatte å ruse meg. Prøvde du å få hjelp for Fredrik i den perioden? Ja. Vi var på noe sånn i Sarpsborg, noe sånn sosialmedisin. Mm. Fredrik kom, møtte opp der av og til, og jeg ble kalt igjen. Men det rådet der, det var jo at jeg skulle glemme den, vet du. Låse døra og bare glemme den. Men etter hvert, så, når jeg var da 28 år, så fikk jeg meg leilighet igjen. Og fikk vel arbeidsavklaringspenger. Og startet vel litt på noen kurs gjennom NAV og sånn. Og så var det 2 år som jeg klarte det ganske bra. Med veldig lite rusing. Og klarte også å ha en jobb i 2 år, også i Sarpsborg kommune. Men så kom den rusen inn igjen. På en litt senere tidspunkt, når ting begynte å rase i forhold til at liksom, altså, samboer flytta ut, strømmen ble tatt, Fredrik funket ikke, liksom. Han mistet jobben i kommunen. Når vi skjønte hvor liksom, alvorlig det var, da begynte vel egentlig hele familien å engasjere seg. Så, da var jo jeg og svogeren min også, som ble sendt ned på tokt til leiligheten hans en gang og måtte klatre opp via verandaen for å liksom, ta oss inn og fant den da i svime på sofaen. Liksom. Da var den jo ikke kontaktbar. Og da var det liksom da... Da hadde jo alt raset. Mm. Det var... Selv om vi var forberedt på det, så er det jo alltid et sjokk da, når du liksom innser at det du har fryktet er en realitet. Så kom rusen inn igjen. Og det ene fulgte det andre. Slutt med den nye kjæresten. Huseieren bønnfalte han om å flytte. Han havnet på Blåkorssenteret i Sarpsborg. Et opphold som skulle vare en helg ble til 9 måneder. På nytt brakk han ryggen. En farlig betennelse med kjøttetende bakterier holdt på å kreve armene hans. Fredrik opplevde nå at ruslivets tunge bakside, med elendighet og avmod, depresjon og lav selvbilde, desillusjoner og fortvilelse. Nei, så jeg husker spesielt en situasjon. Da bodde jeg i dette huset, og jeg hadde gjester inne, og det var mye rus. Og så husker jeg søstra mi, som bor i Tvedestrand. De var i Sarpsborg, og svogeren min kom innom. Og noen av barna satt i baksetet der, og så kommer søstra mi opp og var fortvilet. Og så sa Fredrik, du skal ikke være med hjem til oss. Jeg skal hjelpe deg. Jeg skal hjelpe deg med økonomien, og du kan bo gratis hos oss og sånn. Men da var jeg ikke klar, liksom.
Var det litt sånn for deg også, at du selvmedisinerte deg og når du hadde disse smertene? Det at ryggen var skadet, at jeg hadde mye vondt og ikke klarte å jobbe, så ble det mye amfetamin, og det hjelper jo på smertene. Da. Så det ble kanskje mer amfetamin på grunn av at ryggen var knokket. Da. Hva var inngangsbilletten din til amfetamin, Fredrik? Jeg var på fest hos noen gode kamerater, og alle der var jo nyktre. Og eller ikke kona mi, men hun som jeg var samboer med da, var der, og venninne hennes og litt sånn. Og jeg skulle bare drikke noen øl, og vi skulle på byen. Men da var det faktisk sånn at jeg var så psykisk avhengig av det, at jeg hadde så lyst på det, så jeg nesten begynte å gråte, liksom. Og da begynte jeg å tenke, for det var en psykisk avhengighet som virkelig satt der, liksom, at jeg ble så trist hvis jeg ikke hadde ecstasy. Da. Og da tenkte jeg at dette er jeg nødt for å slutte med. Og da begynte det egentlig med amfetamin i stedet. Så jeg prøvde jo liksom å opprettholde et liv som var verdt å leve. Liksom. Prøve å ha jobb og... Ja, jeg vet ikke. Jeg ville i hvert fall ikke ligge under for den avhengigheten der, for den var veldig spesielt, har jeg ikke kjent hverken før eller siden. Et av følgene av ruslivet ble et fengselsopphold. Her møtte Fredrik en prest som hjelper han. Jeg måtte inn, heldigvis, etter å ha bodd på Blåkorssenteret, inn og sone en dom for kjøring i ruspåvirket tilstand eller uten gyldig førerkort. Så jeg har suttet i fengsel 4 ganger for akkurat det samme der. Det har ikke vært så mye annet enn akkurat det. Så da meldte jeg meg på et kurs i fengselet som heter Kristuskransen. Etter det kurset så fikk man et sånt armbånd med masse perler på. Så det var liksom grunnleggende innføring i Bibelen og Jesus og troen og bønn og dåpen og alt dette her. Og det var bare jeg og presten på det kurset der. Så jeg fikk også en god samtale med han presten på Trøgstad der. Og det kjente jeg at det trengte jeg, og det hadde jeg virkelig lyst til. Så når han satt av tid at vi tok en prat der, så kjente jeg at det var veldig godt da. Fikk snakket litt om at faren min som var død og livet mitt generelt. Og at han satt og lyttet på meg, det var veldig godt. Jeg hadde ikke snakket med noen ordentlig på mange år egentlig. Men da begynte Gud å kalle på meg og så sier til meg at Fredrik, er det meningen at du skal fly rundt sånn gatelangs, være rusa, knekke ryggen og slå hodet og tenna i både tapeten og asfalten, tror jeg. Og veldig hjertesorg over det livet som jeg da hadde påført meg selv. Og da ringte jeg hjem til mamma og så... Og så sa jeg, prøvde å trøste henne litt, og så sa jeg, men nå er jeg i Herrens hender nå, mamma, sa jeg. Etter fengselstiden ble livet stadig vanskeligere, og Fredrik har nådd et bunnivå. Fredrik havner etter hvert på evangeliesenteret, men det ble ingen suksess. Fredrik fortsetter ruslivet som før, og nå ble konsekvensene verre enn noen gang. Men så kom hun jo på evangeliesenteret da. Søsteren min og svogeren min som sto på der for å få henne inn. Da kjørte vi henne inn til Oslo. Mm. Ja. Og så var hun der, og så kom hun på Østerbo. Og så stakk hun av igjen. Ja. Ja. Når dette ikke gikk, enda et forsøk ikke gikk, hva gjorde det liksom med dere? Ja, da blir man bare veldig, veldig leisa. Og opprådd og fortvilelse. Altså, du kan egentlig bare slå opp i ordboka på fortvilelse og synonymene til fortvilelse, for det er det egentlig handler om. Maktesløshet, man skulle jo på en måte gjort, nesten omtrent ha byttet liv med på et tidspunkt her, liksom. Altså, man ser, man blir så frustrert, og man ser hvor vondt han hadde det da. Og samtidig vet hvilke ressurser den gutten der egentlig hadde. Og da husker jeg at onkel Walter kjørte meg inn til Nordregate rett etter fengselsoppholdet der.
Det var høsten 2011. Var der noen dager, og så ble jeg overført til Østerbo. Og var jeg på et møte i Fredrikstad på åpent hus. Og da visste jeg jo egentlig det at jeg kom til å si ja hvis noen kom og så spurte om vil du ta imot Jesus? Og det gjorde jeg da. Og så når jeg kom hjem, jeg merket, jeg hadde egentlig masse angst og jeg vet ikke, russug og det som var. Så jeg kjente ikke på noe spesielt sånn frelsesopplevelse akkurat der og da. Men jeg kom hjem på Østerbo og la meg til å sove da, da hadde jeg en veldig spesiell drøm. Og det var at jeg lå i den senga som jeg gjorde, og at familien min, de nærmeste, sto ved senga mi. Og så sa jeg, men det gjør ikke noe det som har vært, for nå jeg skal dø, jeg nå, sa jeg. Og så var det akkurat som jeg døde, men jeg døde jo ikke, og da våkna jeg. Og da jeg fortalte det til de arbeiderne som jobbet på evangeliesenteret der, så var det jo ganske klart for dem hva jeg måtte gjøre. Jo, Fredrik, du må døpe deg da. Så jeg døpte meg da 4 dager etter at jeg tok imot Jesus. Og jeg husker at til og med bestefaren min og onkelen og tanta mi og mamma var der, og sikkert søstrene mine og svogeren min og sånn var der og så på at jeg døpte meg. Men jeg hadde fortsatt rushug og angst, og alt var liksom blitt helt nytt. Så med meg så har det vel tatt... jeg ble ikke helt løst der og da, som noen blir. Og det synes jeg er kjempestort. Men for meg så har jeg gått en litt tyngre vei da, på landet. Så jeg var vel i første omgang da bare på Østerbo i 3-4 uker før jeg reiste ut og skulle drikke litt alkohol. Men da gikk månedene igjen. Så var det en ny runde da, med rus og mye greier også. Men når er det dere begynte å øyne et håp på at dette kom til å gå bra med Fredrik? Nei, jeg håpet jo allerede første gangen jeg var inne, så jeg ble jo helt satt ut når han stakk av. For da hadde han jo døpt seg, og jeg trodde det var så lettvint, men det var jo ikke det. Men jeg ga aldri opp håpet, altså. Det gjorde jeg ikke. Hvordan gikk tilliten til Fredrik da? Ble den veldig tynnslipp? Altså, jeg vet ikke om du kan vel egentlig ikke operere med et begrep som tillit i en sånn situasjon. Det er sånn, jeg tror tillit blir egentlig bare sånn her, et håp, egentlig. Man går jo bare rundt og håper og at du skal møte den neste dagen, liksom, at han skal klare seg til morgen. Altså, han har jo vært i noen ulykker som du ville jo liksom ikke tro det. At det går an å komme levende fra disse bilulykkene og utforkjøringen og knekte rygger. Og det er jo helt makaløst at den gutten fortsatt har puls. Så, og jeg har vært og ryddet i de bilene, og jeg tenker at det er helt utrolig at det har gått bra, for det har jo faktisk gjort det. Så, men ja, det er et håp da, hele tiden. Der, du kan aldri gi opp det håpet, liksom. Det er der hele tiden. Men ja, tillit, det... Man vil jo selvfølgelig stole på folk, men på et eller annet sted så må du overtale deg selv at du kan faktisk ikke tillate deg å stole på en person som har de utfordringene sånn som Fredrik hadde da, for du vet at du vil bli skuffet, det er jo helt bankers. Så lenge han da ikke er på et sted hvor han liksom har skjønt at her må vi ta en kursendring liksom, og at han også har de folka rundt seg som kan bidra til den kursendringen, så kan man ikke gå rundt og tenke på tillit. Om Fredrik selv hadde gitt opp, hadde ikke Gud gitt opp Fredrik. Da bunnen var nådd, fant Fredrik redningen, og denne gangen var han mer mottagelig for hjelp enn tidligere. Nei, helt fra da jeg ikke hadde noe sted å bo, og var veldig ruset og hadde ikke sovet på mange dager. Og en litt sånn tomhet og fortvilelse, og midt på sommeren, og vanligvis så har folk det godt på sommeren, men jeg hadde det ikke noe godt. Og syklet ned med en fiskesang ned til Glommas bredder. Og for å fiske laks, eller hva enn man kan få der. Jeg har ikke fisket der så mange ganger tidligere i hvert fall. Men jeg sto der i hvert fall og fisket. Og så var jeg vel så trøtt og sliten at jeg rett og slett bare
bare falt om og slo hodet i fjellet som jeg sto og fisket på. Og husker at jeg hadde hele overkroppen ute i fossen, for det var veldig mye vann der da, husker jeg. Og husker ikke noe særlig mer enn det, enn at jeg fikk kara meg opp, eller jeg våkna i hvert fall dagen etterpå. Veldig våt og sliten. Og jeg tenkte at jeg får reise opp på en bensinstasjon der for å vaske meg litt på hendene eller et eller annet. Og jeg kom inn på toalettet da, så var jeg jo veldig blodig i ansiktet, for jeg hadde fått et høl i hodet i det jeg hadde slått hodet i det fallet. Og var blodig og skitten. Så reiste jeg opp til en kamerat i nærheten, men der var det mye bråk, og jeg hadde fått sånn nok av sånn bråk. Jeg var sliten, og så tenkte jeg at jeg får ta turen, gå mot Fredrikstad, og eventuelt få kjøpt meg noen nye klær hvis jeg får inn penger på kontoen som jeg ventet da samme kvelden. Så jeg tror jeg rakk også å kjøpe meg noen nye klær i Fredrikstad og tok toget da sent på kvelden til Oslo. Og hadde tenkt også å ringe en kamerat jeg hadde i Oslo som heter Christer. Men jeg orket ikke å ringe han, fordi jeg var så sliten og så deprimert at jeg hadde ikke noe å bidra med. Og hvis jeg i tillegg da hadde bare vært til bry for folk, så ville jeg fått det enda mer vondt inni meg. Og så jeg var så deprimert, så jeg nesten så jeg ikke hadde lyst til å leve mer, liksom. Og så sitter du forfjamsa på en benk i Oslo. Du hører sang og musikk bak deg. Så kommer det en ut og prater med deg. Hvordan var det vendepunktet der, Fredrik? Ja, da ble jeg med. Jeg hadde akkurat vært litt i krangel med noen som var på plata der. For jeg var så veldig lei av å bli lurt og bli stjålet fra ting og sånn hele tiden. Og jeg hadde jo ikke helt kontroll på hvor jeg hadde ting igjen heller, fordi jeg var litt fjern, jeg jo. Så da hadde det vært like før det ble noe bråk, og da, hvis det hadde blitt noe bråk da, så jeg brukte å være snill og grei, men da hadde jeg virkelig fått nok, så da spørs det hvordan det hadde gått med de andre der, tror jeg. Forhåpentligvis, men heldigvis så slapp jeg det, for da kom han mannen og tok meg med inn i teltet som Evangeliesenteret hadde. Og der var det lovsang, og jeg husker at han Magne nevnte Jeremia 29,11, og om at Herren skulle gi oss framtid og håp, og ikke tanker til ulykke. Og livet mitt var jo helt i stykker. Og så husker jeg at jeg satt der, og at jeg begynte å gråte, for Gud var der. Og det var liksom, jeg bruker å si at det var en utstrakt hånd fra himmelen akkurat da jeg trengte det. Og det var som å komme hjem da. Og så de glade menneskene der, og folk som ønsket meg alt godt. Og det gjorde noe med hjertet mitt det også. Så jeg husker at jeg hadde ikke grått på mange år, hadde det. Men da var det akkurat som det skjedde noe i hjertet mitt, og jeg tror jeg gråt i 2 timer. Men det var ikke det at jeg var lei meg, det var heller en følelse av å bli redda. Og så blir du kjørt opp til Nordregate fra Plata. Kom inn på Nordregate, så var det en som heter Joar Kåsa, som tok imot meg der. Han ble jo fanget opp nede på Plata der. Evangeliesenteret hadde satt opp et telt og hadde noen møter og litt sånn forskjellig. Og så kom det med Fredrik da. Så var det jeg som tok imot Fredrik. Og så sette jeg ned på stolen her, sier jeg til henne, og så skal vi skrive deg inn her, sa jeg. Og så begynte jeg å skrive den inn da, så sier han, du må ta deg på beina. Og så tok hun av seg skoene da, vet du, og så lå det 5-6 tusen kroner i den ene skoen. Oi, er det der pengene mine her, sa han. Ja, da skal jeg ta på meg, så skal jeg gå ut igjen, sa han. Så sa han, nei, sa jeg, det går ikke, sa jeg, for nå har jeg begynt å skrive deg inn her, sa jeg. Og det var sånn med Fredrik også, at mora også hadde ringt Evangeliesenteret. Så han hadde på en måte en mor som var veldig engstelig for han.
Hun visste at han var i Oslo. Så Fredrik, han ja, var skikkelig, ja, langt nede når han kom, altså, var det. Men hvor, så kommer han inn, han får et gjennombrudd, kommer på Østerbo, det går mye bedre, så ender han opp på Granlin etter hvert. Ja. Hvordan var det å oppleve, nå går det bra? Ja, det var så stort. Så, og så skulle han jo ha litt permisjon av og til på Granlin da, og da var jeg helt på alerten, vet du. Ja. Så da, jeg husker en påske, da bestilte jeg sånne kroferier oppe i Hallingdal på, så var jeg hentet han og hadde med ski og sånn, sånn at han ikke skulle komme hjem til Sarpsborg. Ja. Så da dro vi til Hallingdal og gikk på ski. Og så var det en annen gang han skulle ha permisjon, da dro vi opp på Lillehammer og bodde på hotell og gikk turer i fjellet. Så jeg liksom prøvde hele tiden også at ikke han skulle komme hjem så mye til Sarpsborg da, til å begynne med, da han ble sterkere. Fredrik fikk orden på livet og fikk sin første halve stilling på Evangeliesenteret. Fredrik hadde funnet stabilitet i livet sitt, men likevel kan gamle tanker og fristelser dukke opp igjen. Det har jo vært tøffe ting å gå igjennom, det å bli rusfri. Jeg hadde i hvert fall lært litt om da, på disse samlingene på Evangeliesenteret, og det gudgitte brodersamfunnet vi har, og det også at vi kan være med og hjelpe hverandre. Så jeg tok også ringte Rune Jensveen, som da jeg og han var miljøarbeider sammen oppe på Granlien. Så svarte ikke han, så ringte jeg til og med bestyreren, Hugo Dia, som var bestyrer da, for å fortelle han at jeg hadde det litt vanskelig. Så svarte ikke han heller. Og så gikk jeg inn og sjekket meg inn på hotellet. Og da ringte Rune tilbake, og da fortalte jeg han hvordan jeg hadde det inni meg da. At jeg var helt satt ut. Men med en gang jeg fortalte det til han, og i tillegg så sa han, ja, men Fredrik, det er jo ikke sant nå, sa han. Og for nå skal du på himmel og hav, og du skal kose deg, ha det fint, du har ferie. Så med en gang jeg fortalte han at jeg hadde det vanskelig, da var det akkurat som disse følelsene mine, bare at ting slapp momentant da. Og det er liksom litt som vi bør gjøre også, at når vi har det tungt og har det vanskelig, at vi må dele det med noen. For en slår 1000, men to slår 10.000. Og det er liksom et litt sånn bilde på hvordan vi som søsken i ham kan være til hjelp for hverandre da. Altså, selv så har jeg liksom ikke noe sånn voldsomt forhold til religion eller himmel eller helvete eller noe sånt, men når Fredrik fikk denne kontakten han gjorde tydeligvis da, med Evangeliesenter og sånn, så der skjedde det noe. Altså, så apropos å trykke på riktige knapper, altså, mulig at folk av deres var på rett sted til rett tid, mulig det er skjebne, mulig det er Gud som har hatt en plan med dem. Altså, noen hadde en regi på det som skjedde den tiden der. Sånn, og jeg tenker at det, selv om det sikkert var høl og humper etterpå, altså den der kvelden som Fredrik snakker om i det teltet inne i Oslo, jeg er ikke i tvil om at det skjedde noe magisk, altså bokstavelig talt i både Fredrik og vårt sitt liv den kvelden der. Og at noen hadde en plan med at han skulle være der på, riktig, på det tidspunktet der, det er ikke et sekund i tvil om. Ja, så du håpet, liksom du kjente det fysisk? Ja. Jeg gjorde det, og jeg får altså bare sitte og snakke om noe, for jeg kjenner jeg får liksom gåsehud. Mm. Det er altså, i den grad jeg med mitt liv og mitt ståsted kan snakke om religiøse opplevelser, jeg tror det er liksom det nærmeste jeg har vært å ha en sånn religiøs opplevelse, liksom. Altså den, når jeg hører han fortelle historien sin, og når vi har vært på Østerbo en del ganger på disse sommertreffene og sånt, og hørt Fredrik har stått og fortalt historien, jeg møtte en del av de som var rundt Fredrik i begynnelsen, og jeg takket dem alt jeg kan for jobben som jeg har gjort, og at de så han og sånn. Men bare det å være der og høre de historiene og møte de folka som har hjulpet Fredrik, det gjør så godt så langt inn i sjela. I dag er Fredrik Myrvin selv leder for Evangeliesenteret Brubakken, om å hjelpe folk i nedtrapping av tunge narkotiske medisiner kalt LAR. Hvis det sitter noen pårørende som du var, som har sønn eller datter som sliter med rus. Ja. Er det noe oppmuntring du vil komme med? Ja, jeg vil i hvert fall si til dem, de må ikke gi opp. Må ikke, så sant ikke de er voldelige og ikke kan ha dem inntil seg, eller ta dem inntil seg. Men må ikke gi opp. Må prøve å hjelpe så godt de kan.
Og så tror jeg evangeliesenteret er løsningen for mange. Mm.